Å drive skogbruk handler jo i utgangspunktet ikke bare om de trær vi høgger, men også de vi setter igjen. Vi sparer alltid noen trær som vi kaller for livsløpstrær. Og de skal få stå og vokse til de naturlige dør og eventuelt detter ned da. Det treet her egner seg godt som et livsløpstre, fordi at det er bestandets eldste og største trær. Det har grov bark, og det har myk kvist helt ned, samtidig som at det står lite utsatt for vær og vind, så det er gode muligheter for at dette blir stående lenge. Så godt som hele skogbruket i Norge er miljøsertifisert, og det stilles derfor en rekke krav til hvordan man skal hogge og stelle i skogen. Livsløpstrær er ett av dem. Hvis det er fare for at de kan blåse over ende, så lager vi det vi kaller en høystubbe. Altså vi stubber minimum 3 meter oppå over bakken, så det liksom står stødigere da. Eller vi prøver å sette dem i en kant hvor de er mindre utsatt da, for vær og vind. Noen arter trives spesielt godt i slike trær, som for eksempel hakkespettene. De siste 100 årene har det blitt langt flere gamle, grove og døde trær i den norske skogen. Og det er positivt for det biologiske mangfoldet.